På TikTok så verserer det videoer i hele verden, såkalte virale videoer, hvor menn blir kastet over hele kjøkkenet, tvers over for å gjøre oppvasken, eller såkalte morsomme videoer der vi ser egentlig regelrett partnervold mot menn på skjermen. Og så ler vi, for vi syns at det er morsomt. Og hvorfor lever vi egentlig av partnervold når det skjer mot menn? Hadde vi ledd av det hvis det hadde vært en kvinne som ble pælmet over hele kjøkkenet? Det som skjer, er at vi kanskje innerst inne tenker at det er litt usannsynlig at det har skjedd. Eller at ekte menn kanskje ikke kan bli utsatt for vold.